Hei og velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører, hvor vi gjør nesten alle andre ting enn å snakke om spill. Ja, men det er litt av charmen, ja, er det ikke det? Det er litt koselig. Jeg synes i hvert fall at det er litt koselig. Jeg synes det er veldig fint. Jeg vet ikke, det er liksom noen... De YouTuberne jeg liker best er de som ikke er de som spiller, men ikke prater om spill i det hele tatt. Ganske enig, bortsett fra de som driver med sånn CSGO-surfing og sånn. Det synes jeg er dritkjedelig. Ja, det er det verste. Jeg har sett et par av, eller de har dukket opp sånn på whatever, recommended eller whatever, og så har jeg klikket meg inn, og så bare, hva faen er det? Og det er, vanligvis er det jo sånne drama-videoer, hvor de snakker dritt om andre. Å, herregud. Det er dritt. Å, fy faen, la oss ikke begynne med det. Nei, nei. Fordi, ok, jeg må bare si en ting angående det da. Ja. Jeg og Alexander, vi hadde en liten brodate for en stund siden, hvor vi pratet om, eller hvor vi var på spa. Ja, vi var på, var på spa, uten våre respektive kjærester av type kvinnekjønn, da, for å si det. Av type kvinnekjønn. Ja. Og da kom vi på prat med mye med norske youtubere og greier. Vi skal ikke nevne noen navn, nei, men du så jo på en av videoene som jeg tipset deg om når du kom hjem. Ja, jeg ble ganske disgusted. Ja, og det er en av youtuberne som er kjent for å være mest ærlig i Norge. Ja, men... Veldig mange av kommentarene på videoene til denne personen her er sånn der: «Åh, du er den eneste som prater sant her i Norge. Du er den eneste som faktisk sier det du mener.» Alle har en agenda. Alle vil vride om til sin greie eller whatever. Fuck ærlighet, ass. Rein. Jesus. Men nok om det. Fuck ærlighet. Ja, ja. I forrige episode så snakket vi om noen som var relatert til det spillet vi spiller. Ja, stemmer. Hvilken karakter er det du identifiserer deg med, Mattis, i Metal Gear? Jeg må si vi har navnet her. Fordi jeg kom... Ja, det navnet der. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler meg... Jeg har en sånn der tilknytning til navnet. Jeg vet ikke, jeg skjønner ikke hvorfor da. Men det er jo det jeg tror med navnet. Har du sett filmen Detroit? Jeg vet ikke hva du prater om. Hva mener du? Det er ikke X-rated, så vidt jeg husker. Da er jeg totalt sett den. Hvis det ikke er X-rated, så er det X-rated. Jeg har ikke sett den. Så... Nei. Men jeg vet at det er en film som heter det. Ja, ja, jo, det er det jo. Men handler den om den der Watergate-skandalen? Nei. Eller, den gjør ikke det, nei. Det handler om det du tror det handler om. Ja, det er det, ok. Faen. Fordi Deep Throat er vel egentlig fra Watergate-skandalen, er det greit? Ja, jo. Altså, det er jo det. Det sier den faktisk... Det er nok en gang, det var en sånn ting jeg lærte av videospill. Sånn virkelighetsreferanser? Yes. Metal Gear Solid, grunnen til at den heter Deep Throat, er fordi han er kalt opp etter informanten i The Watergate Scandal. Ja. Som visst nok, jeg vet ikke hva Varsleren, det handler om. Varsleren, eller? Ja, jeg vet ikke hva Watergate Scandal er for noe, men det er i hvert fall noe med det. Nixon et eller annet, bla bla bla, og så ble han spurt om han hadde gjort det, og så sa han nei, og så, ja. Ok, ok. Jeg tror den drev med avlytting av det opposisjonelle partiet. Sier du det? Ja. Alright. Han drev med avlytta... Det kan hende at det er feil, men altså, Wikipedia og Google er noen få tastetrykk unna for de som ser på. Hvis du ikke finner Google, så bare går du inn på Google, så søker du på Google, så finner du. Og så bare infinite loop. Ja, infinite loop. Og der... Bare kom jeg over en helt random video. Jeg husker ikke om det var Reddit eller noe som dukket opp i YouTube-feeden min. Mm. Men der var det en dude som gjorde noe kjempesmart med Windows XP. Ok. Det er en kommando på Windows. Jeg vet ikke om det fortsatt fungerer i nyere versjoner av Windows. Men det var en kommando som gjør at du booter om. Altså du restarter Windows. Ok. Det han gjorde var å lage en snarvei til den kommandoen, og så putte han det i startup-folderen. Altså, oi, det vil si ting som, ting som kjører når PC-en starter opp. Ja. Og så er det så jævla funny, fordi jeg vet ikke om du husker de Windows XP-lydene når du logger inn. Er ikke det? Ja. Og så en annen når du logger av igjen. Ja. Og så starter den på nytt, da, og så bare går den jo en loop. Du-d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 u
komme deg ut av det, det vet jeg ikke. Så hvis det er noen som kjenner noen med en Windows XP-maskin, gjør det. Herregud, det er fantastisk. Ja, ja, kjempesmart. Det er sykt mange sånne kule triks du kan gjøre med PC-en. Sånn der, det var en dude, hvem var det? Jeg tror faktisk det var Trond, rassøl som han er. Hei, Trond. Han tok og...
Jeg tror det var Alternate World. Nei, det var det ikke, unnskyld, nei, det var Lars var det. En, bar- en barnesøn av meg. Han, han tok og gjemte alle ikonene på... Nei, unnskyld. Han tok først et screenshot av skrivebordet mitt. Åh, jeg vet hvor det her går. Du vet det. Ja. Og så tok han og la det til som bakgrunnen min på PC-en. Og så fjernet han så auto-hidet toolbaren. Og så hidet han ikonene. Faen jeg. Og jeg var overtrøtt og jævlig på land, som du var på den tiden. Og så bare våknet jeg og skapet PC og sånn, hva i helvete er det som foregår? Ikke noe som funker, PC-en er fri. Skjønte ingenting. Prøvde du å starte PC-en på nytt også, eller? Å herregud, du aner ikke hvor mange ganger. Du aner ikke hvor mange ganger jeg gjør det. Og det er så funny, fordi det er så simple grep å gjøre for å kjøre en så elaborate prank da. Ja, det er jo det. Nei, det var flaut, ass. Og jeg husker på den tiden så tok jeg med nære alt. Ja, så, ble skikkelig pist. Jeg har aldri vært typen som ble sint, men jeg ble lei meg. Jeg ble dritlei meg. Det var sånn, det var så skjønt. Så jeg ble skikkelig sånn, mens de bare satt der og lo rasser og sånn. Faen, ta det, Lars, hvis du hører på. Faen, ass. Herregud, så mye blod det kommer ut av en liten salto. Se på det der, da. Hva? En liten salto. Jesus. Men, hva? Hvor er blod fra? Biter de deg mens du ruller? Er det det som er logikken? Nei, det er vel ulven. Det er at jeg ruller på den, og så liksom blir slått mot det. Jesus. Har du aldri trynet på trampoline før? Det er jo sånn det så ut, husker du ikke det? Se, det er ganske blodig, altså. Nå kom jeg forresten på en ting. Jeg har fått et sånn item av... Oi. Time bomb. Oi! Driver den og teller ned nå, eller? Den teller ned, som bare faen. Jeg skal kaste den fra meg, bare ikke ved ulven. Men hvorfor har du den? Hva er funksjonen til den? Vet du hva? Jeg tror faktisk hvis vi venter litt, så får vi straks vite det. Får sjekke. Åja, det er noen som har plantet den på deg eller noe, og så kommer de til å ringe deg på kodekken og bare, Snake, du bør egentlig legge fra deg den bomba som er plassert på deg. Jeg tror det, fordi du husker at når jeg er i fengsel så er jeg naken, eller jeg har på meg en bukse, liksom. Ah, jeg har bare kropp. Men i hvilken kroppsåpning er det de har puttet bomba? Må jeg si det? Nei. Det får være opp til fantasien. Ja, inne i slangen, Snake. Nei, dårlig. Du må ha liksom lagt den inn i inventoryen min, da. Fordi jeg plukket jo opp klærene mine etter jeg slapp ut. Så da har den liksom lagt den inn i der, da. Så den er Oslo som har plassert der. Og jeg tror at når nå 30 sekunder, så tror jeg det ringer. Skal vi se? Der, da. Det er ganske... Nei, det er ikke Colonel, det er navnet som jeg kjenner meg inn i av uviss grunn. Dyphals? Dyphals. Hva heter det? Youpash. Youpash! Jesus. Youpash. Det her er alkoholfri vannet, ja. Ja, det er veldig godt. Veldig godt. Så nei da. Hva skjer nå, Mathis? Fordi nå er du jo tilbake til der hvor du var i sted. Ja, jeg er tilbake. Få ta den sånn som han slipper å... Det er veldig pratesjuke det spillet her. Det er det. That was a clone, Slow Snake. Ocelot, you'll pay for that. That Deep Throat's a real enigma. He's definitely from inside the ranks. Ranks! Men tror du vi er pratesjuke i neste episode? Kanskje. Ja. Vi gjennomfører i neste episode også. Stay tuned! Bye-bye! Bye! Noen ganger så får jeg bare lyst til å gi deg en klem. Men jeg får ikke gi deg en klem fordi jeg er bak en mikrofon og du er bak et tastatur, dessverre. Men jeg takker deg. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har abonnert på kanalen enda, så anbefaler jeg deg veldig å gjøre det. Da får du automatisk oppdateringer om når jeg kommer ut med nye videoer.